Produktivitetskommisjonen sier at det viktigere for Norge som et lite land med adopsjon av løsninger fra det internasjonale markedet enn egen innovasjon. Det kommer ikke til å være noe tvil om at Norge suksess hviler i at vi fortsetter en internasjonal og åpen orientering og adopterer alt det vi kan av det som måtte være på et internasjonalt marked som kan fungere for oss.